I'm a washer machine, my hands. Ass. Faen, jeg er enig, ass, Brian. Hm? Jeg er enig. Bra. Egentlig gjør det, jeg har skjert opp bitrøk, synes jeg, ass. Hva skulle ikke hende rett etter det? Nei, dude. Det lukter jo faktisk keyboardet ditt, det er jo sånn dritløp. Ja. Jo, en av mine er ganske oppe, så jeg setter deg ikke så jævlig godt. Flash ham, flash her, spawn hammer. Hva sa du? Noen flasher spawn hammer. Jeg flasher noen. Jeg feller. Julen er her. Hadde kjøpt shot om han. Åh, lytter vi på julen. Men lag. Can you play B-Green? Åh, oh, fuck! Jeg har tapt gamet. Faen. Helvete. Jeg startet. That's nice. Kjøpekit, Google. Welcome to service. Kjøpekit? Yes. Jeg har kit. Jeg tror ikke du burde kjøpt smoke, ass. Var det B-Ol, vi? Jeg ville aldri kjøpt A-Shield. Ah, sant, det er bra. Ja, jeg... Det gjør det oppe, liksom. Oi, du ble sendt hit igjen. Midt, na na na. Det er minst, plassen er minst farmet, men ikke? Vi begynner å gå mid, buddy. Jeg kom på en sikker øvekan hypotese. Er det B? Det er ikke mid over, liksom. Det er ingenting i UG. Ingenting i B, nå. Vi må bare holde posisjonen, tror jeg. Jeg holder på UG. Hold your ground! Du kan pushe. Ja, B, B. B. 3B. Ingen har hoppet ned enda. Det er en fyr som... En balkon. Det var en på AC. Det er to ned. Bomba dropp. En short. Åh, faen for flikk! One short. Hvor er den? One short. Siste hørt. Ah, dude! Harley! These flicks, dude! I'm so fresh, you suck my nuts. Ok. Når kan du bruke MP5 ST på Når har man balansert meg, guess. Den er balanced. Det er dårlig, liksom. Er den dritro? Det er deilig å bytte. Den er satt litt. Det skal ha akkurat samme alt mulig utenom. Den er dårlig enn MP7. Den er akkurat samme splitter, den, så... Skal jeg rotere? Det er smoke mid. Det var en jævlig... En palace. Kom tilbake, Øyvind. Nei, sjef. Jeg tror den går ut. Han er dinket, altså. Helvete! Det er dinket. Åh, en scout mid. I see, I see. Jeg vil nok. Nei, det var du som dipper, ja. Jeg kan, bro. Fuck. Han ser den. What the fuck? Rams, bro. Jeg tror de har sett og sånn. Ja. Hallo. Herregud. Fuck. Det var en lucky sykkel. Faen. Hey, nice try, team. Han traff dem masse mens jeg hoppet, ass. Hva er Nikon? En BS. Force. Force Nikon. Force Nikon. I think it's Force. Force Nikon is not the team. Hehehe. Skal jeg sparte av? Vi har ikke double economy. Julen er her. Julen er her. Kuken min er dritfær. Er det han? Det er en da. Det er en på plass. Åh, han hadde AFK mot min... Ok, greit. Ja, da. Det er en som stairs. Åh, nø. På stairs. Two mid. Du er egentlig. Stemmer, da. Kan du bomba? Ah. Hadde ny info på? Han hørte den. Jeg trodde bare pre-fars, faen. Ja. Nei, hvis han hadde wall, så ville han ikke se tilbake. Shit, vi snakk. Stakka. Gå i. Yes. Yes. Røm, eller alle bare spurte inn i meg, jeg kaster en flash.
mid close. Is it go main? Yeah, alle spurt okay. Mid. Everyone just rush A mid, I'm flashing. Stay out there, boys! Rushen, rushen, rushen! They're coming go mid. Away, go away. I vet att vi är nu. Det är en mid också. Ja, det är en... Okej. Okay. Det är just dead. Jag kände varför. Jag vet. Armor. Den var ju så jävla B. Ser du? Jo, det är en topp mid. Tar du det? Yes. En. Jag passar. Bomba är B. Ah, du topp mid kring mig. Han hittar 42 topp mid. Hit 42 topp mid. Okej. Det är 60 HP. Kan du hålla dig kört eller? Du håller kört. Liksom ta av. Han kan komma här nu. Ja, han kan komma här. Jag ville hellre hållt apps och så. Ja, den kört. Han är kört. Alltså, shit mig igen nu. Han slapp bomba här. Stupid. Stupid specimen. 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 Jag prövar gå och connecta med allt därför. Det är greit. Aj. Jag går med till sop. My god. Specimen. Specimen. That's a specimen indeed. Specimen. Specimen. Varför aldrig beskrev om en grön som en svart bru. Okej, jag ska gå in sen. Jag ska pigga ryggen min. I hear BFs. One low. This one. Smoke me. One mid low. Oh my lord. Fuck det där. One shot. Helvete. Shit lads. Sjukt timing. AWP oppe der. Hit opp 40. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre nå. Ja, dere har jo vært sin bombe. Dere må bare pushe dem og flagge. Jeg tror jeg bare vent på åpne den. Nei, fordi det er taper dem litt. Bomba, ja. Bomba, jeg kan ikke. One top mid. Det er hjørnet eller sånt. Hørte du den B? Ja, det var det. Oi! Det var Nick Short, altså. Jeg hørte den inni der, jeg. I jungeren. Kanskje det her headseten feil veis. Er du på noe digelsprut? Ikke ha mikken på deg. CC til deg, turken. Kom, vi. Ah. Ah, nydelig, bro! Og pluss pistol. Det blir bra. Det er en som er toppen mitt. Jeg har ikke toppen. Jeg er død. Som en BAPS. Ja, det er en AVP BAPS. Det er en underground og en toppen mitt. Skal jeg bli stats på B eller skal jeg holde meg? Den virker mer B, men... Chill, ja. Det virker som om det går svart nå. Jeg er på 9. Ha det. Det er topp. Han er fjern. Fuck. Nei, tror jeg. One mid. Nei, rundt det, ja. Det er mange av shit, da. Du så alle fire, faktisk. Du så han plant på site, altså. Fuck, det er en sted. Du liker. Should be stacking in. Okay. I can flash in somewhere. I can fuck them! I can flash this. Da blir det rampe. Nei, men det er vanskelig å flashe på hennes. Hva gjør det med? Okay. Flash not in mind. Nice. In the palace. Stikk brevene av grønn.
pills. En short. Hittar på 64. En döbe. Safe place hopp. Han gick tillbaka, men han som var bra. 2v3. Jag vill se en gång till B. Så vet Tove. Han som var på Laströr stack i sig. Ja, han som var på Pelle stack. En short! Short, en short! Jag går B. Halle. En till short. Vad fan är grejen? Fyrs. Det är som short. Åh. Ja, kitchen. Oh no. Nice. Nice. Oh, han hittade. Nice, Siko. Well played, dude. Well played. What am I on the Samwise Gamgee? Kan du droppa mig för? På 20. Vill du ha upp det? Ja. Ja. Jag spelar en annan och känner jag inte. Ja, fan. Inte fick det här. Nej, då blir det. What's going on? Paris. Paris. I'm holding Paris. Ingen. One Paris, one pit. Den Paris, ja. Hej då. Hvor? En Tetris. Eller sandwich. Pit. Babs død. Nice. Trenger vi å øke den her? Nei, jeg tar den da. Hvor finner du sånn at jeg vet hvor jeg skal gå? For at jeg ikke irriterer deg. Drop, please. Vi kjenner jo ikke grunn, altså. Behind. Han vil ha drop. Nei, han skal droppe den. Han fikk det, han fikk. Løtt meg dåsa! En i rem. Ser du ikke. Du må holde det mitt først. Ja, det er en palace. Oi, det er en underground. Den hopper over til. Hei, mid nå. En med ramp, han skjøter ingen. Oi, jeg er jævlig low. Jeg er 19 litt. Jeg flasher. En i ramp. Det var ingen ugen. En i palace. Han hopper ned, synes vi. En til. Triple. Vet ikke hvor siste den er. Jeg tror den var mid. Vi kjefte bomb. Han var toppmid i sted, tror jeg. Det var en toppmid, men jeg vet ikke om det var det. Åh, det var nesten tidens blokk av hans, hvis jeg ikke hadde drømt. Jeg pusher toppmid grunner. Jeg prøver ikke å handle aggression, hvor grunner. Nei. Hæ? Ja, nei, bare sånn. Hva sa du der? Nei, sånn, nei, det virker sånn at dem, du, dem ikke er forberedt på han. Skal jeg gå B med Turki, eller du skal spille han? Oh my lord! One palace, one pit. Han var kjapp, ja. Hva er pit, ikke? Pit er main, amen. Tror jeg. Eller så sandwich. Jeg tror jeg er main. Two pits, one op, one cock. Pit, opp. Short. Nei, short da. En pit, sier han. Short. Hei. Oh. Oh. Ja, det var litt ny. Let's try. Faen, jeg hadde masse kist. Så jeg ikke hadde død. Vi har bike, ikke sant? Ja.
Bomba på skudden i en klosset til site, og så løsket det faen. Hvis han sitter der, hadde vunnet, tror jeg. Jeg vet det. For da kunne jeg bare holde den. Var han som bomba? Ja. Ja, ok, fuck det der. Ok, nå har jeg faktisk mye sjanser. En baps. One baps. Top mid med AP. Jeg vet ikke hva skal gjøre den, så vil ikke han nesten læres. Pass på short. Det er ingen som kjøper short nå. Ja, ja. Kan jeg ikke stå her? Jeg er short, altså. To short! En er peak i hjørnet nå, og så en i connector. One connector. Mid off. Oh. Han var short. He was short. Short. Mid off. Men nå er det på connector oppi. Hva baller du nå? De drever. Ah, stigen! Det er det skjønt, ja. Hei. Det var derp, ass. Det var jævlig. Det var mye piken, det var veldig nice. Det her er død. Hvis den vinner hun er, ass. Jeg lover det. Er det sniper? Alle som sniper, da. Hva gjør det her? Må du stå foran stigen, eller? Hvor er det du pester når du... Stå helt hjørne. Ok. Du må se litt ut, tror jeg. Ellers må du bare stå i hjørnet. Hvis du er helt hjørnet, så... Dropp med digger, nei. Det er første bevegelse, ikke liksom. Ok. Tror jeg. Skal jeg sjekke om jeg hører? Vi kan ta opp som Astralis. Jeg går til venstre, så... Å nei. Ha, så dårlig! Oh, god. Asså, shit. God. Sorry. Guys. Det er short. Guys. Hva hørte han? En palace. Hør den bak deg. Behind. To sted. Åh, oh, det var et fin skudd, jeg tror. Ja, hva er det? Bare hoppe ut da. Balle faen! Nå sitter Oliver fattig. Ja, fattig. Så faen er mid fattig mann som han. Hei. Jeg smoker også for løftet her inne. Jeg vet. Hvordan skal jeg holde midden om friden? Det er når de har AP. Det er faen. Når du ikke har AP, så må du bare peek inn i midden. Bra, bra. Det var en dårlig smoke, kan man bli. Flashen da. Jeg hører folk minst. Jeg blir smoket. Jeg blir smoket, smoket. One short. Push short. Den! Oh my god. Short. Det er en som stairs. Det er lurt. Det er masse folk, ja. Jeg ser. Hei. Se. One is fire. Firebox. Åh, oh, fuck, jeg hørt! Shit. Bottom, rest in peace. That's right. Alle har killsa min med pistol. Det er lekkert. Eko. Eko. Ta en underground rush, da. Jeg tar en underground rush, du. Ok, jeg burde følge etter meg. Jeg har kastet en flash, jeg tror jeg... Det er ikke... Det er plass til to på en gang, dude! Det var en topp min. Jeg ble småbøyt. Jeg tror det er en palace. Det var en palace.
Torpedos. Jeg skal ikke gå på en C-side da. Det oh my god, det så fekt, ass. Det er en letter room, og så var det en på site, og så var det en... Ok, jeg vet hva. Let's see. Holy. Det er en i rommet. Eller... I vinduet. Han er i ledningen. Det var jævlig rørt, hva visste du at det var der? Nei, jeg tror den hørte bra. Nei, jo, han visste det. Nei, så gå på det. Ta med to. Her er det. Akka. Diffuse kit, bit. Sett det. Diffuse kit, se. Fuck! Ante jeg sett det? Nei, her. Å, så Pelle som oss! Han var, så Pelle som oss! Åh, Pelle. Faen. Siste runde. Jeg går for retikset. Ja. Jeg vil spotte. Spotte shit jeg skulle gå for. Du bør holde på den mid. Don't die mid. Det er en mid. Jeg kan flashe for deg, så piker jeg etter flashen. Åh, faen, jeg skjedde meg. Flashe nå. Du piker. Honor. Ah, there are people inside apps or anything. Oh, connector. Oh, connector, connector. He's through, he's A. Turn. I have a kill back. Oh, no. In ramp still. Tetris. Det er nesten trist. Bare chill, du kan skjønke rushen. Ah, det ser så. Start, kill him, please. Du er i en bra posisjon. Torkel står oppe på palace, altså. Oppe på... Ja, det kunne vi så flashe eller noe. Det kan gå B, tror jeg. Han? Det kan han vel. Jeg vet ikke, altså. Ja, han kan det. Vi har ikke jungle. Nei, jeg har sett det, ja. Hvor gikk han mot? Han gir turen. Kanskje det fikk. Pass på, jeg setter også. Ja, han setter det. Jeg vet ikke. Eller ikke. Fitte. Vi hadde aldri bomba, kanskje det. Mhm? Vi hadde kanskje aldri bomba. Han hadde bomba, han som... Han som var på slutten, han kastet den på seg, han er ferdig med gymmet. Ja, jeg vet ikke, men han følte det, liksom, vi var på det, så. Så jeg smukker window, ok? Og så springer vi ut mid, til det vi er. Let's go, let's go! Så jeg husker smukken her, dere må vente på den. Can you just wait, B? We're gonna go short. Ole, vi venter ikke. Flasher, jeg kan ikke. Oi. Han er flasha. Bare spring, bare spring! Short! Spring! Jeg fanget. Jeg er dritlo. Bare spring. Jeg venter her. One connector! Hadde connector. Jeg kommer fra UG. Oi, en connector. Window underground and connector. Window underground connector. Hvorfor har du bomba? Det lurer jeg på. Flipper deg. Hva er det som skjedde? Jeg vet ikke hvorfor Torkel liker topp-midian. Same, dude. Jeg kom fra UG. Skal splitte B, Kus? Jeg var på vei til B, og så gikk jeg UG. Det er trash, dude. Det er trash. Det var en veldig rar plan, ja. Det er bare inexperience som kikker. Planen er bra. Jeg tror det er sånn til å funke, så. Å gå fra UG til topp-mid? Nei, men strøtt. Ja, det er en plan, takk om. Det er ikke min plan, jeg. Hå! Det er en UG, nei. Under... Under palace is kind low. Du er han, du tror? Nice. Hva, det er du som er her? Go, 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 please. Jeg tror du hadde free kill. Nice, herlig. Du går opp, oi da.
Si till last. Kan du plant? Jag har där en M5 då. Inte slå. Oj, lag. Här är en lag insats. Hä? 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 Det var inte runda färdigt då, ass. Vi kör default nu. Green, can you just hold B? We're gonna take mid. So they can't push us from behind. Tar du smoken då, Fred? I don't better understand. Sorry. Just hold it. Make sure they don't push us. Smoke a window. Ja, jag är. Så är ingen. Åh, fy fan! Den kommer jag. Ej. Han fyrde här, han var sikker, asså. Bara gå upp, Sharper. Jag blir med. Nu måste vi mucka fort. Får det spray! Nice. Hjälp ut, da. Får det spray, au. Det är en som är på sex, va? Det är på vanlig sig. Det är fucked, nice. Det är en som kommer baktrycker. Kan du hålla Sharper? Hold apartments, hold apartments. Hold apps, hold apps. Alders, bort. Hold apps. Apartments. To kitchen. Okej. Jag spelar safe, va? Right side. Han har shotgun. Left side. När jag hörde att du spelar safe där så trodde jag det var död. Nu kom jag in att jag skulle hold apps, var inte trygg apps. Ja, det var han nästan. Nej, var inte apps när... Jag skjønte du så praven hold apps, jag skjønte ingenting. Så är? Ja. Okay. Let's do it again. Du kan ikke... Du vil bare holde. Ja. Men skal jeg bombe? Så ingen. Hei. Hei du ikke. Det er connectoren. Nice. Låt smoken, klar för nästa. Nå fyrde smoken i Windows nu. Den pushar. Åh, han hoppade i ryggen! Han hoppade, han hoppade. Jag tar den. Yes, och den ligger samman. Nice. Bara gå upp och stå upp i connector. Bäst du där. Okej, klick. Visst kan någon klara hem på mig. Bli med B eller? Ska jag gå B? Ja. Let's go B, guys. Tjena, vi har connector sen först. Det är knivit som slut på. Bör chill. Ah, sure. Kan vi lage bytta någon eller? Men det är han som heter det. Han heter Bella Pugnader. Nei, Torkil, ikke begynne å gjøre sånn her. Det tilter motstanderen, det er taktisk. Det tilter mer enn det tilter dem som skal lyse. Hvorfor skal jeg tilte deg, du? Så trist, ok? Det er sånn... At noen her skjønner... At noen her skjønner så trist, det er trist. Det er for å tilte motstanderen, det er taktisk. Jeg tar smoken i connector. Det er jo gøy. De tar bombe som måtte vindå. En er short. Short. Nice. De var bombe som måtte vindå. Det er keys. Følger du, eller? Nei. Han gikk tilbake. Ikke piken av smoken her. Han gikk tilbake. Det er bombe. Han langt bak. Oi da. Han er under palace. En inne på det, så en sitter. Det er bare å gå B. Gå B, da. Ja. Gå B. Jeg fanger. Ikke A. Gå B. 2A. Gå T-spawn. Pass på... Oh, shit. Bench. Forest. Bench, forest? Jeg tror vi bare med en bench, altså. Han er Russian call-out, altså. Shhh. One forest. Forest? Oi, det gikk ikke. Det er en short. Det er to på han, kanskje du har trykt på det. Jeg skal ha to på B, mener jeg. Er det
står. What the fuck? Yikes. Se bak da, ok. Yikes. Save my up short. Nice. 14 sekunder. Det var en som oppa. Right side short. Oh, pop. I don't see him. Det er farlig, altså. Det der var en real 1G, hvordan føles det? Det føles som jeg flowet helt fra rolig runden i den første runde. Det var bare en molotov, altså gikk du inn i den, altså gikk du ut av det stikket inn i den. Det var en high-tech quality meme. Men Tyrkel, jeg tror du kunne toppe min smaken, da. Jeg kan toppe min smaken. What? Jeg spiller jo UG, Kiss. Ja, ah, det bruker også en smak. Jesus. Den tok en rar smak, tror jeg. Smakker vi innom nå. Åhåhå. Jeg piker short, da. Det er en rar smak også, men vi er på andre siden. Jeg flasher gjennom brunn. Ok, det gjør vi. Flash. Nei. Where are you going? Hello. Jeg er jungle. I en sette. Jeg er oppe av voksen sette. Nice. Hvem drøpte du? Det er han som var på oppe, jeg guess. Jeg er en firebox. La oss se. He's clear. Where is his firebox? Jep. Du sa last bean, eller? Jeg kan tenke den opp. Det kommer til å ha det last bean. Trenger vi det? Nei, nei, nei. Jeg tror han kan ta opp. Kan jeg få han dro? Ja, vi hadde opp. Ja. Jeg hadde. Hvorfor sa han at vi la opp? Kan jeg få dropp? Jeg dropper. Even skal gå for peak på starten. Jeg er ikke bryr. Da bør springe den, ja. Nå går han... Ah, ok, nå går han A, men han går palace. Så er det usikker på... Enda, close! Close! 2, 3, 3! It's mid, rush! It's the rush in mid, rush me. Go B, go B. Jeg tar en bomba. Ikke gå da, Anders, gå da. Du kjenner ikke den. Hold connector. Jeg måtte gå igjen da. Ja, to connector. Nice. Men you're coming. They had an AVP mid. You don't hit on anything else. Nei, hva gjør han? Det måtte man ikke passe det her da. What the fuck? For han kommer bare... One window. One mid. What the fuck, Tony? Jeg så jo Torkel var. Hva mener du? Torkel var jo short. One connector. What the fuck? Go, go, he bled them. Hva jeg plantet for? Du ser han stairs. Stairs, kiss, go stairs. Nice. Det er skummelt, ass. Mi bra, kast døde, mi bra. Nei, jeg bare døde på innsiden der. Kan du droppe meg, Brun? Bare gå inn i peak. Si før vi sånn rusher. En runde rusher, liksom. Ja, vet du. Bra ha defaulten trykket, vet du. Åla! Ja! Vi har bombet. Det er UG. Den står for short. Jeg holder ned. Pass på, den kan hoppe opp og stemme. Jeg travers med flash. Ok, jeg flash. Det er noen inne her. Du må gå short til deg. Den blir short jævlig godt nå. Hvor? Info? Connector. Øverst venstre. Der da. Hittet der 27. En var short, og en var window. Jeg tror du slår window-fyren i døren, altså. En CF, en connector. Jeg hittet en B2A.
Jeg bare er en skje. Jeg kaster en flash for det. Hvis jeg stopper det. Spring, Oliver. Du må spring. Det kommer folk, altså. Det er 4 igjen. Den er close, den er. Hva heter jeg? Hallo? Hva vil du ha? Jeg er ikke. Bare hold deg, der. En med to. Play time. Jeg gjør det. Let's try. Se, enemies har trash talkers, hva faen, dude? Lep meg ære om det, David. Ja, kiss! Go rush B, A. We're shaming it. Hey, go rush B, A. Don't stop. Eller skal vi rush B? Det er mye bedre rush B, fordi det er sånn fyrer. Jeg spiller som 4 av når vi gjør... Først i den, da. Jo, det sitter med. Ja, ja. Rush B, rush B. Hæ? Rush B, rush B. Skal vi springe inn og smoke og sånn også? Don't step, don't step. I'm flashing you out. Do you have a smoke? Should we go anyways? Just wait for the smoke. Du er en UG. Nei, men det er ikke noe vits, bare... Jeg følger med UG. Be ready guys, I'm flashing soon. Ok. Åh, herre. Flashing nå. Du må gå nå, så kan dere stoppe opp. Dere kan stoppe. Eller ikke. Hva er det? Hva er det? Right side. Oh, wow. Faen, det skjedde! Jeg har flyttet meg mye som hatt av. Det var noen som hoppet bak i bilen, jeg skulle da. Det var rart. Det var svart av wallbangen min egentlig. Jeg bare prøver å rikke av den middag. Go palace. Vi fucker en gang. Vi blokker som faen. Vi fucker en cirka. Ah, den svir. Kunne hit den. Yes. Du kudde. 4v4. Vent, hva er det? Vent, hva? Spister du? Skjer du? Hæ? En short, da? Hvor sykt timing hadde ikke han da? Med en gang, jeg bare fikk. For eksempel, så fikk jeg ikke bedre. Løt, den short. GG. Hoppa, så skulle jeg ha en AP. Skjønne Derek snart, tror jeg, ass. Murph, Akis. Bryr oss ikke om ranken, det du, kjef. Kjef. Litt, bro. Wow. Du ranker, så blir det ikke lav rank som Akis. God nivå, liksom. Da er det bare, da må jeg bare spille alene, så kommer jeg til dem, ikke sant? Sant. Du mener kast terning? Solokyr easy. Ja. Det er faktisk easy. Stress når du spiller da. Ja, det er jævlig random. Ok, skal vi se. Ok, det her er qualifier. Astralis, 3-0. Hvem andre kjente å gå videre? Ikke Virtus Pro. North, Liquid. Nå kom Lesterdum og Lesterdum. Hellseries. Nei, det heter den ikke. Hellraisers. Hvem andre går?
Du må sende meg snapstreak, så mister vi ikke streak. Streak, dude. Det er sick streak, vet du. Dansky. Har du ikke sick streak? Ja, fire. Åh, oh, shit. Gjør høyere, hva faen? Ok. Hæ? Jeg sa alle ordet, men vil ikke repetere. Jeg vet ikke. Spirit kjente å gå 0-3. Tror du Tyler klarer å gå videre? Nei, egentlig ikke. De er bare så trash. Hvem tror du går videre av Gambit, Vega, Space Soldiers, Big, Virtus Pro, Complexity, Renegade, jeg vet ikke faen. De er ikke noe gode lenger, evne. De er decent. Nei, men bedre enn Tylo, Rogue, Complexity, Big... Space Soldiers er gode! Ja, de er det så veldig. Så nå har jeg med Liquid, Nord, Hellraiser, Nip, Optic... Ikke Astralis, da? Astralis er Trio, da. Ok, nå skal jeg feine. Black! Hadde, hadde. Hadde, hadde. Jeg lager middag. Okay. Yeah. All right.